Siden 2004 og vært med hele veien helt opp til nå. Hva slags sertifikater kan man ta her? Her kan vi kjøre klasse B, bil, og så bil med automat, bil og henger og moped. Jeg har en Sparta-vegg med bilder og drakter fra alle som har kjørt opp her. Det guttene som vi har sponset opp gjennom årene, så det begynner å bli noen. Og er det Emil som er siste tilskuddet? Emil, nei, vi har en og etter Emil nå. En annen Lilleberg. Åja, han er etter, så han er siste mann. Hvordan har Sparta-gutta vært å ha med seg? Jo da, Sparta-gutta oppfører seg. De kjenner meg fra før, så det er ikke noe problem. Jeg har vært noen år nede i Sparta som matris, så det går bra. Hvordan er det å drive trafikkskole i disse tider? Nei, det er utfordring. Vi ble jo nedstengt 13. mars, og var jo stengt i 2 måneder, så vi har hatt utfordring med tanke på korona, og det går jo nå i vasking. Vi vasker jo, vasker, og vi får håpe at ikke vi blir stengt igjen. Så har vi utfordring med at, vi har vært stengt så lenge, og biltilsynet har vært stengt så lenge, så blir det mye kø. Så nå er det kø ut året. Så det er ikke alle som får kjørt opp? Ikke i år. Nei. Nei. Hvordan tar elevene det? Nei, de synes det, de har ikke, skjønner ikke helt det da. Så, men korona har bremsa mye. Det har det, så vi må jo bare ta det som best vi kan. Hva, det er jo, alle må kjøre med maske. Kjøre med munnbind, alle sammen. Ja. Hvordan er det? Nei, det blir jo, klart vi sitter så nærme hverandre, så vi har ikke noe alternativ. Så, men det er klart, det er utfordring, det er det. Det blir varmt og det er litt tungt å puste, så ja. Men er det noe utfordrende sånn i forhold til dialogen som foregår i bilen? Neida, det går. Det fungerer. I can't fight this, and no one.